På NHO årskonferanse I år så ble jeg nesten slått I bakken, for at da kom det en ung dame opp på scenen og holdt et foredrag som selvfølgelig var både veldig, veldig interessant og fascinerende, men det var selve formidleren som var mest fascinerende egentlig, for det var en voldsom energi og kraft som gjorde at jeg ble veldig, veldig optimistisk på vegne av fremtiden, holdt jeg på å si. For I dag har vi besøk av en av de mest profilerte unge lederne vi har I landet, som har valgt å bygge teknologi for et av verdens mest krevende rom, nemlig havet, som et gigantisk rom. Og nedi der så kuttes det kabler, det ubåter som beveger seg I det skjulte, og Arktis har blitt en svært strategisk arena, som også gjør oss I Norge sårbare. Og dagens gjest med å bygge og promotere og selge teknologien som skal gi oss oversikt over hva som foregår under havoverflata. Hun har selvfølgelig doktorgrad fra NTNU. Alle de mest intelligente menneskene kommer jo fra Gløshaugen. Medgründer og leder av deeptech-selskapet Havgard står I spissen for et NATO-initiativ. Alt det her skal vi komme tilbake til. Det som gøy med Havgard, som vi også skal komme tilbake til, at det startet egentlig fordi man prøvde å utvikle en teknologi som skulle fange østerstyver, og endte opp som kjempeviktig militær eller forsvarsteknologi. Og en ting jeg I hvert fall tydelig på, Norge skal bli best på undervannsteknologi. Emilie Aasberg, hjertelig velkommen til hos Ole Robert. For en intro. Var ikke det bra intro? Jo, jeg kjente jeg fikk litt energi av det. Ja, fikk du selvtillit? Ja, jeg gjorde det da. Jeg tenkte først, Emilie, en ting jeg tenkte på I morges da jeg våkna, og så begynte jeg liksom å skulle forberede meg til å snakke med deg, så tenkte jeg inviterer de menneskene I Norge som jeg synes mest spennende å prate med, som jeg synes har noe spennende å komme med og bidra med til samfunnsdebatten og til liksom opplysning av det norske folk. De smarteste, kuleste, fremadstormende menneskene. Det mange av dem, mistenkelig mange av dem som trøndere. Og jeg aner ikke hvorfor det har blitt sånn. Har du noen teori på det? Nei, det må være drikkevann nå, jeg kan ikke skjønne han. Jonsvannet? Det Jonsvannet? Ja, tror ikke det? Ja, kanskje det. Et eller annet vi fores med, liksom, som gjør at det kommer noe eksepsjonelt ut av det. Uten at vi blir for høy på oss selv, da, selvfølgelig. Jo, for det ikke vi. Nei, veldig jordnær. Ja, det vi jo. Alle sammen. Ja. Er du trønder fortsatt? Selv om du jobber I Oslo og bor I Lofoten, så er du trønder I hjertet? Nei, ja, ja. Jeg kjenner det liksom når jeg kommer til Trondheim, og ja, det hjem. Ja, det jo veldig mange fine plasser I Trondheim, men det liksom et hjem. Hvor du vokst opp hen? Jeg har faktisk vokst opp utenfor Trondheim nå, så på Steinkjer. Ja. Og så har jeg bodde jo der til jeg var rundt en 18, så gjorde jeg studiene videre I Trondheim da. Så jeg føler meg liksom egentlig nesten mer hjemme I Trondheim da. Ja. Rart. Jo, det var kanskje litt for trangt for deg på Steinkjer, eller? Ja, det kan godt hende. Jeg liker jo nye opplevelser da. Ja. Det har jo Trondheim mye å by på. Mer og mer? Ja. Hvordan var det å være på NTNU? Du var der I 10 år. Kan du ta oss gjennom det? For at du fremstår jo som en litt utålmodig sjel på mange måter også, men du klarte å holde deg opp på Gløshaugen der I 10 år? Ja, jeg egentlig nesten litt fascinert av det selv også. Ja. At jeg klarte å holde I noe liksom så lenge. Jeg jo ikke typen som liksom klarer å gjøre noe gjentagende ganger over tid. Du vet dem som går på Duolingo, ikke sant? Og så tar de tysk eller fransk eller hva de og så fullfører de en strike, altså hver dag 365. Det har ikke jeg sjans til. Nei. Men tydeligvis da, å stå I utdannelse over veldig lang tid, det klarer jeg. Ja. Så kanskje man overrasker seg selv litt da. Men jeg har jo lært av mamma da, at man kan jo aldri gi opp. Nei. Nei, så når du først har begynt,
Må du så må fullføre. du fullføre. Ja. Og så når du først har begynt, og så innser du at ja, men det er jo noe mer der. Sant? Det er jo noe mer du kan ta, det er jo enda en høyere utdannelse du kan ta. Så tenkte jeg, det skulle jeg nok klare. Ja, for du skulle egentlig inn i helsesektoren, da. Du skulle bli sykepleier. Ja. Du ble sykepleier. Ja, Ja. ble det da. Jeg kunne jo ikke gi meg. Nei. Nei. Det var derfor det var så langt til studiet, for at når du var Ikke ferdig sant? med det, så skjønte du at du skulle ikke holde på med det i hele tatt. Nei. Ja, Nei. Nei, man blir jo inspirert da, vet du, av foreldrene. Jeg vokste jo opp med en mamma som var sykepleier og leder, og så vokste jeg opp med en pappa som var gründer. Ja. Ikke sant? Så jeg måtte teste begge retningene tydeligvis da, Ja. i løpet av karrieren. Nei, så startet jeg nå da, og så synes jeg jo, jeg kjente jo at det var ikke helt riktig for min del å skulle liksom jobbe som sykepleier hver dag resten av livet. Det var liksom ikke helt det som gjorde at liksom gløden liksom tente seg. Nei. Så tenkte jeg, ja, men da kan jeg jo alltid gå videre, sant? Prøve en master. Ja, det var smart og interessant, nytt tema, liksom, spennende og alt det. Så gikk jeg, så fant jeg ut at det var noe som het doktorgrad. Og det var veldig vanskelig å komme inn på. Ja, det skjønner jeg. Og da får jo jeg en sånn her, hvis det er veldig vanskelig, da må jo jeg klare det. Ja. Ja. Så det ble jo en sånn ting som for min del var sånn, får jeg til det? Får jeg ikke til det? Ja, selvfølgelig får jeg til det, må jo finnes en måte. Ja. Så det var min motivasjon da, til å starte doktorgradsløpet. Det var jo bevis til meg selv at jeg kunne sannelig meg klare å ta liksom Norges høyeste utdannelse hvis jeg bestemte meg for det. Ja, du er jo like skoleflink fra liksom første skoledag på Steinkjer. Nei, jeg vet ikke, jeg har jo sikkert alltid gjort det greit på skolen da. Men jeg har aldri følt at jeg liksom var en av dem som var eksepsjonelt briljant, liksom. Du vet, du har jo alltid dem i klassen som gjør det kjempebra, og liksom får toppkarakterer. Uten å gjøre noe innsats i det hele tatt. Ja, du skjønner liksom fra starten av at de der er liksom den neste Einstein eller et eller annet. Ja. Følte meg aldri sånn, liksom. Nei. Jeg var helt grei pluss, Ja. kanskje. Veldig god i noen ting, og så helt grei i andre. Og da har jeg jo skjønt at du trenger jo egentlig ikke å være sinnssykt eksepsjonell for å ta Norges høyeste utdanning. Du trenger bare å være akkurat god nok hele tiden. Og så må du ha ordentlig lyst. Ja, det må du da. Være veldig motivert og liksom dedikert. Og jeg fikk jo et tips at jeg måtte jo gå og banke på døra da, til de forskjellige professorene og finne ut hvordan i all verden jeg skulle få det til, og det gjorde jeg jo. Ja. Så det handler like mye om å orientere seg om hvilke dører man skal banke på, bokstavelig talt da. Like mye om det som selve skoleresultatene. Ja, jeg tenker jo det at man kan jo få til det man bestemmer seg for. Det er jo liksom, du må jo selvfølgelig gjøre det godt nok karaktermessig, men det igjen handler jo om å bestemme seg og på en måte virkelig gå inn for det. Du har jo mange historier i Norge og folk som ikke nødvendigvis har gjort det kjempebra på skolen, men så har de kampet seg opp på en måte til å komme inn der de vil da. Ja. Så hvis det er noe jeg på en måte kan dele om det, så er det det at du trenger ikke å være helt eksepsjonell, men du trenger å være god nok, pluss. Det er jo det, hvis du ser på sånn liste, sånn type kapitalliste, og du tar og skiller ut gründere da, self-made folk som har gjort det bra økonomisk over tid, så er det vel to kjennetegn, at de har veldig lite utdannelse, og ingen er med fra Oslo. Ja. For en oppsummering! Ja, den er ikke vitenskapelig, men det er bare min egen observasjon da. Ja, erfaringsbasert. Ja, jeg vet ikke, kanskje det er noe med at de som er vokst opp her da, har hatt det så bra at de liksom ikke fått den fighting-spiriten som man får hvis man vokser opp på Steinkjer. Ja, kanskje det, ikke. Men fortell mer om den doktorgraden da. Det må du, hva var det som, for det var da du fikk den veilederen som gjorde at du endte opp med kursendring på et eller annet tidspunkt også? Ja, jeg begynte jo, når jeg startet med doktorgraden, det var jo egentlig en veldig fin doktorgrad, for jeg fikk jo muligheten til å liksom være med og lede det prosjektet. Jeg var jo selvfølgelig ledet av min veileder, men jeg fikk ta en så stor del i det da, at jeg fikk samlet inn dataen og liksom vært med på hele prosessen, og så fikk jeg en veileder som var kjempestrukturert. Ikke sant? Og det er jo veldig godt når du har en sånn impulsiv, litt sånn kandidat, ikke sant? For da får du den miksen da, over 5 år, liksom, der du lærer deg liksom helt basics av de her strukturerte egenskapene hennes da. Nei, og det var et kreftstudie, var det? Ja, den handlet om senvirkninger etter kreftbehandling da. Ja.
Så veldig spennende tema, så underveis liksom i det arbeidet da, så fant jeg ut liksom, jeg hadde noen ideer da om hvordan rett og slett kan vi kalle det, kreftoppfølginga kunne ha vært bedre strukturert, så man hadde spart tida for både legen og pasienten og alt det der. Og så kjente jeg veldig på det at jeg kan ikke bare sitte på denne ideen, ikke sant? Vi må jo gjøre noe med det, vi må jo få det inn i klinikken, liksom. Vi må jo spare tida, vi må jo gjøre det bedre for pasientene og alt det der. Og så gikk jeg da til den her, hva heter det, TTO-en på NTNU, og bare, jeg har en idé, må vi gjøre noe med? Ringte liksom gudfaren min, han har jo vært involvert i hund og alt det der, og bare, jeg har en kjempeidé, liksom, dette må vi gjøre noe med! Ja. Og det de gjorde da, var det at de guidet meg liksom videre til et sånt nordisk entreprenørprogram da, som de hadde startet i samarbeid med Karolinska i Sverige, og det var med Universitetet i København og Universitetet i Oslo da. Og så måtte jeg skrive motivasjonsbrev og alt det der, ikke sant? Og slapp inn på et program da, som gikk over 2 semester, eller først ett semester, og så neste semester. Og da skulle du lære deg liksom helt basics da, av rett og slett å bygge en bedrift, og liksom ta forskning ut på en måte i klinikken, eller ut i verden da. Og så jobbe med mentorer og sånne ting. Og det var jo kjempespennende, og da kjente jeg jo, vet du, at dette her var jo jeg laget for. Selvfølgelig. Ikke sant? Og bare ta ting, oppdag liksom problemene, og så liksom gjør noe med det. Jeg klarer ikke å liksom oppdage et problem, og så ikke gjøre noe. Jeg må jo løse det på et eller annet vis. Så da kom jeg jo i kontakt, ikke sant, med mentorer, begynte jo liksom å utforske den her gründerdelen av meg da. Og det har jo ledet til hit i dag da. Vi skal komme til den bedriften, men jeg har snakket med flere som har suttet her også, vi har snakket om at vi i Norge, vi ligger langt bak resten av Europa og land som vi kan sammenligne oss med, som det så fint heter, når det gjelder oppstartsbedrifter. Vi ligger langt bak når det gjelder kommersialisering av forskning, og vi ligger veldig, veldig langt bak på privat risikokapital inn i teknologibedrifter og kunnskapsbaserte, forskningsbaserte innovasjoner. Hvorfor gjør vi det? Det et godt spørsmål. Men nå har du har jo vært der nå, du har faktisk tatt forskning ut, kommersialisert det. Hva det som gjør at på en måte, både svenskene da, for eksempel, veldig mye bedre enn oss på det? Altså når jeg var da, det var jo svenskene som hadde laget det her, eller de hadde i hvert fall gjort en stor bidragsyter inn i det programmet da, så vi ble jo veldig kjent med liksom den svenske tenkemåten, og et av de første tingene jeg oppdaget var jo det at de fikk jo eie IP-en selv, og det ikke nødvendigvis, i hvert fall ikke på det tidspunktet, var ikke det samme hvis du oppdaget noe på universitetene i Norge, og det klart at eierskap til ideen har jo, altså, og selve det du lager har jo kjempemye å si for en gründer. Selvfølgelig. Altså hvis du starter med 100% eierandel versus, jeg vet ikke, hva det var, 30% eierandel liksom, og så skal du hele tiden da ha med deg et universitet og liksom det systemet på laget, kan jo være kjempebra, men man vet jo, eller av erfaring, at det en sammenheng mellom eierandel og hvor involvert du i bedriften. Hele våres bedrift noe bygd på egeninteresse, altså, og samarbeid mellom mange med egeninteresse, og det det et samfunn bygger verdier på også, tror jeg da. Og hvis du skal kaste dem da inn i liksom hele den gründerreisen, på en måte med alt det innebærer da, for du sier jo egentlig takk og farvel til kjempemye av de fritid, ikke sant? Hele livet ditt begynner jo å dreie seg om det du skaper, og da på en måte skal du gjøre det, og du allerede starter på en lavere på en måte eierandel over det. Nei, det tenker jeg det kan være litt vanskelig. Og så kanskje også, liksom, hva tid kommer vi egentlig inn på med å inspirere folk til å gjøre en gründerreise? Akkurat det her programmet handler jo om doktorgradsstipendiater. Da har du kommet veldig langt på en måte i bygging av mindset og alt, ikke sant? Og min opplevelse da, når du i akademia, det jo det at du må for all del ikke gjøre feil. Nei. Ikke sant? Ting skal være riktig, og det skal ikke være liksom noe feile tall, og det, så du ender opp med å liksom dobbeltsjekke deg selv hele tiden, ikke sant?
og så skal du komme inn i gründerverden, og så sånn, nei, feil, ja, det skal vi gjøre masse av. Ja. Ingen problem. Hvis du ikke har feilet, da liksom, Da har du lært noen ting. opplevd noen ting. Så det sånn her himmel og hav av liksom forskjeller. Og vi jo en befolkning i Norge som veldig høyt utdannet, så det jo veldig mange som går inn i det skoleløpet. Ja. Så det jo liksom dess mer gründere vi skal, altså på hvilken tidspunkt skal vi nå dem da? Jeg tror i hvert fall at akkurat det der med mindset har kjempemye å si. Og så vi jo litt sånn risikoadverse i Norge da. Altså, jeg får nesten frysninger når du snakker, fordi at jeg har hørt fra unge talenter i vårt system, da, for jeg står på scenen til unge fremnådstormede ledere i vårt system og sier, du må gjøre feil, ta sjanser, går det gærent, så skal jeg fange deg opp, og så skal vi få deg på beina igjen, og da har du lært noen ting og sånn, så sier folk at, jeg hører du si at vi skal gjøre feil, men vi har blitt så profesjonelle at det ikke rom. Vi rekker ikke å gjøre feil lenger for å bli kvalitetssikret så gærlig underveis at før prosjektet ferdig så det feilfritt. Da blir det dødskjedelig. Og så tar det jo alt for lang tid. Ja. Og sånn vil jo akademia være, og det har man ikke tid til hvis man skal være gründer. Nei, det jo nesten som om det en liten felle akkurat det der. Altså, dess mer utdanning du tar, dess mer innser du det du ikke vet. Ja. Ikke sant? Så det åpner seg opp en verden, så når du kommer til det stadiet at du på master eller doktorgrad eller sånn, så tenker du bare, liksom, jeg vet jo bare en så liten del av hele verden, liksom. Mens kanskje tidligere i livet, så opplever man at, nei, men det her kan jeg. Ikke sant? Jeg har stålkontroll. Ja. Så det jo en liten forskjell det også da. Ja. Og klart at hvis du skal gå ut av etterpå, så inn i gründermentaliteten, og ja, vi leverer best i hele verden, og alt det der, og så sitter du samtidig og, ja, ok. Det blir jo en litt sånn ironisk, så kanskje rett og slett det at vi tar ganske mye utdanning, gjør oss også litt mer sårbare til å liksom klare å ta risiko da. Men har du rett og slett lagt litt lokk på din egen kompetanse da, eller sånn, ikke kompetanse, men refleksjonsevne. Du har sagt at, vet du, egentlig så vet jeg bedre, egentlig så vet jeg at jeg nå på tynn is, men jeg bevisst beveger meg ut på tynn is, fordi det det som skal til for å lykkes. Ja, så tror jeg aldri jeg liksom egentlig kom til det punktet at jeg ble veldig perfeksjonistisk. Nei. Ikke sant? Så heldigvis hadde jo jeg en veileder som var svært perfeksjonistisk da, så hun kunne jo liksom ettergå, ja, her må du sjekke en gang til, ikke sant? Ja. Så jeg kom meg aldri liksom helt dit da, før jeg gikk ut. Så jeg har vel sånn sett alltid vært liksom litt imellom. Du litt sånn happy-go-lucky akademiker? Veldig utradisjonell akademiker. Ja. Hæ? Det veldig artig da. Men jeg fikk jo det inn, ikke sant? Vi startet jo det gründerprogrammet, jeg tror det var første året på doktorgraden. Så de kommer jo ganske inn tidlig, ikke sant? Ja. Og så blir du da foret på begge leirer, og på et tidspunkt så holdt jo jeg liksom på med doktorgraden, og samtidig bygde jeg bedriften. Ja. Og det tror ikke jeg det sånn kjempemange som gjør. Men så, og de liksom, ja, hvordan går det an, og liksom, det mulig, liksom, det jo mer enn nok å bygge en doktorgrad. Men så har jeg alltid sagt det, men vet du hva? Det det som har gjort at jeg har følt meg liksom sein, ikke sant? Ja. Fordi du hele tiden får det, ja, jeg skal gjøre det kjempebra, og liksom ting skal være perfekt og flott og alt det der, men du skal gjøre feil, du skal liksom, altså du blir hele tiden liksom foret med litt forskjellig da. Så jeg følte at liksom totalt sett da, så ble det en veldig god balanse inni meg, når jeg fikk gjøre de to tingene samtidig. Så liker jeg jo å gjøre litt samtidig da. Jeg tøyser jo med NTNU ofte å si at, og nå, vi har et godt samarbeid på mange områder, så jeg skal ikke overdrive, men jeg tøyser litt med NTNU og si at det mange flere case om Rema 1000 på Harvard enn på NTNU. Ja. Og den første Rema-butikken kan du løpe på 7 minutter ned til Gløshaugen fra, mens Harvard ligger nå i Boston. Så det litt sånn, du blir aldri profet i eget land, det noe som heter, men det noe litt dypere i det her at vi, akademia i Norge, litt uinteressert i kommersialisering av kunnskap? Hvis jeg tenker på min egen reise da, så var det ikke så veldig mange ganger egentlig i løpet av den reisen at jeg kom i kontakt med industrien. Nei.
Det første gangen jeg gjorde det, det var jo gjennom det her gründerprogrammet. Ja. Så jeg visste jo egentlig ganske lite om hva som foregikk i industrien, sett bort ifra at jeg har jo selvfølgelig sett bedriftene til liksom min egen pappa og alt det. Ja. Men så du blir jo ikke eksponert på samme måte for liksom de forskjellige verdenene. Nei. Så jeg tror jo absolutt at du peker på noe som på en måte kan være superinteressant å få dem mer sammen. Nå kan jo hende at det har skjedd mye siden jeg startet utdannelsen min da. Ja. Men det er nå absolutt en fora som både industrien og akademia, vice versa, burde være interessert i. Jeg hadde faktisk i det gründerprogrammet som jeg var med i, så var det ei jente der, og hun startet en bedrift som rett og slett handlet om å hjelpe doktorgradsstipendiater å få seg en jobb i industrien. Ja. Tenk, det var det var jo fra Karolinska da. Ja. Så, men det var en helt egen greie, for det rett og slett ikke var en god nok bru imellom da. Ja. Så for refleksjon så kan man jo se til svenskene at det Ja, og så det spennende, og en annen ting de har i Sverige, både i Lund og i Stockholm, jo risikovillige investorer som sitter på gjerdet utenfor skoleporten og venter på gode ideer. De er ikke så mange av i Trondheim heller, eller her på Blindern for den saks skyld. Så at det mangler nå investorer i andre enden også. Ja. Ja, det er helt enig. Hva tenker du rundt det? Altså, jeg har jo fått, en ting er jo Sverige da, nå har jeg jo fått liksom vært med på det programmet, og så senere på reisa mi så har jeg jo fått vært med på en del amerikanske program og kanadiske program og sånne ting. Og det er klart, det er jo et helt økosystem. Nå skal det jo sies at jeg har jo ikke vært mye del av økosystemet i Oslo da, det er jo mange forskjellige initiativ her også. Ja. Men det jeg ser er at du trenger jo det der village, ikke sant, med folk som orker å hjelpe deg, og som vil at du skal genuint lykkes, og kan dele erfaringer når du kommer inn som ung gründer, liksom, og skal starte en bedrift. Hvis du ikke har liksom en solid mentor, som har lyst til å liksom guide deg og alt det der, må jo være kjempevanskelig, har jeg tenkt da. I hvert fall, og en ting er jo på en måte det med kapital, men det er jo den kunnskapen, og liksom den skjønn hvordan du skal navigere, det er jo som en black box, egentlig. Ja. Når du kommer inn her, hvordan i all verden skal du liksom, du gjør jo bare ting du ikke har gjort før. Ja, da komme inn og liksom bli gründer, og plutselig så skal du lage nettside og alt mulig, liksom, sånne ting som du overhodet ikke har lært. Og det her var før Claude. Ikke sant? Så det har ordnet seg selv. Nei, gjorde jo ikke det. Altså, det er alle de tingene du aldri trodde at du skulle gjøre, på en måte, dem skal du nå gjøre, og helst uten å ha noe kompetanse på det, og resultatet kanskje deretter også, da. Men og ingen penger til å kjøpe tjenestene hos det heller. Ikke sant? Du starter jo med ingen penger, så hvis du ikke har noen som guider deg og forteller deg, liksom, ting blir jo kjempevanskelig. Så jeg vet ikke, man kan jo gå i seg selv også da, hvor flink er vi til å hjelpe andre gründere i Norge som kommer med å faktisk starte denne reisen, og det er jo mye arbeid hvis du skal gå inn og virkelig liksom mentorere noen. Det finnes jo systemer og alt mulig sånn der du kommer inn og er mentor liksom en halvtime her og der og liksom, men du vet forskjellen mellom det og liksom være en person som tenker at nå skal jeg liksom gi min livsvisdom videre til 1 eller 2 eller 3 personer, sånn at du virkelig gå all in da, og tenke at nå skal jeg lære deg. Det er en stor forskjell. Ja. Kjempestor. Så hvis du klarer å få en sånn en da, og vi hadde hatt noen sånne som liksom engasjerte seg i universitetsmiljøene og sånn, så tror jeg man kunne fått det kjempemye. Ja. Men det er jo prioritering, egentlig. Ja, at det kanskje ikke er mange nok av den type ressurser da, rett og slett. Nei, kanskje ikke. Som, men det kunne man jo sikkert ha klart å gjort noe med. Nå, det blir jo da kan jo ikke alle flytte til Sveits. Nei, de må jo være her da. De må jo bli igjen her da. Gjerne rundt NTNU også, ikke sant? Ja. Nei, for det du peker på er jo veldig interessant, fordi det er jo ensomt. Det er ganske ensomt å være gründer. I hvert fall den morgenen du våkner og kjenner og innser at du har liksom hoppet fra en eller annen høyde uten at du aner hvor du kommer til å lande, på et vis. Og det er bare ditt ansvar. Og spesielt hvis du har involvert veldig mange andre også da. Du er veldig, veldig flink til å selge inn drømmen din, og så engasjerer du massevis av folk, og så sitter du der med ansvaret. Det er ganske ensomt. Ja, vet du, det der har jeg tenkt på mange ganger, fordi
altså tidligere i livet, så ser man jo ikke liksom på næringslivstopper og sånne ting og tenker at eller det er ensomt. Nei. Altså det er jo folk overalt. Det er jo folk som har lyst til å møte deg overalt. Ja. Så hvordan i all verden kan det være ensomt? Men så på en måte innser man det, og liksom det å klare å dele den, hva skal jeg si, de refleksjonene og bekymringene og tankene og alt det der om noe så konkret da. Altså du må nesten ha levd det for å forstå det. Og det å ha noen da som på en måte orker å kjøre den prosessen med deg, og ikke nødvendigvis, altså selvfølgelig kan jo være familie og venner og sånne ting, men noen som faktisk har gjort det før det, der tror jeg det skiller liksom, kanskje da, de gründerne som virkelig lykkes, og dem som sliter mye og bekymrer seg mye og alt det der, og du trenger jo gjerne flere av dem. Så da er vi tilbake til det med å liksom banke på døra da, at liksom det å tørre å kaste seg selv ut der, til de riktige folkene, og så liksom spørre, kan du faktisk liksom lære meg opp? Det er jo som du skal gå en skole, men nå skal du gå en skole som ikke er en tradisjonell skole, og på bekostning egentlig av liksom andre sine prioriteringer. Men kan du lære meg opp liksom, i det her? Og det gjorde jeg. Og der tror jeg liksom at det har vært veldig nøkkelen til det å føle at man ikke er alene. Ja, for det er skikkelig ensomt. Jeg vet i hvert fall hvordan det er når hodet mitt er helt sånn, når det er helt kok, og så går du ut med en venner som ikke har fått med seg selvfølgelig ditt eget kok, og som er opptatt av helt andre ting, og verden, og så føler jeg at det er ingen her som skjønner hvordan jeg har det nå, og så går du i familieselskap, og der er det i hvert fall ikke. Altså, skjønner du? Så da blir det nesten mer ensom av å være sammen med folk som ikke skjønner hvordan du har det, da. Ja, det der er spennende. Vi trenger flere gründere, så vi trenger egentlig da mer sånn type gründer kurs som det du gikk på, eller gründerutdanning, og ikke minst bedre støtteapparat rundt og mentorordninger. Ja, så tror jeg man trenger liksom folk som genuint har lyst til å hjelpe andre. For det er en forskjell der også, ikke sant? Med liksom dem som har en egeninteresse, eller liksom at de vil et eller annet fra deg, versus at liksom, ok, jeg og du kan være i et mentorskap der du lærer like mye som jeg lærer, ikke sant? Selv om du er erfaren og jeg er uerfaren, så lærer man jo like mye nesten som mester, når man får lov å være i en sånn relasjon. Og det er jo kanskje en ting som mange som har mye erfaring også kan bli opplyst om, da. Tenkte jeg å si, at det å rett og slett være i en sånn prosess kan være kjempegivende. Du må gå mange runder med deg selv, liksom, og da kanskje man med det fellesskapet da, mellom folk kan også komme ut noe av den der ensomheten da, som er i det. Ma Village i Norge, Team Norway. Team Norway. Ja. Sammen er vi sterke. Ja. Det er jo mye sånn omvendt mentorship for tida, så det er liksom inn for sånne voksne, satte menn som fortsatt ser på seg selv som ung og lovende, men som skjønner sakte, men sikkert at det kommer nye generasjoner som faktisk både er smartere og raskere. Så det er jo greit, men derfor så finnes det en sånn omvendt mentorordning, så jeg vil tenke at det er et vinn-vinn i det der da. Ja. Så du er jo selvfølgelig inne på noe rundt det. Men la oss snakke litt om østerstyva. Ja. Tenk at det vet du, jeg tenkte på det her, jeg var på hytta i helga i Kragerø, og der trenger vi litt østerstyva. Ja. Fordi det er helt bonanza Stillehavsøsters eksplosjon i Oslofjorden. Men det var ikke det som var poenget der du var, det var rett og slett østers farming som ble utsatt for tyveri. Hva var det der for noe? Det er jo historien egentlig om min medgründer da. Ja. Og han har alltid vært en sånn type som veldig god å finne opp løsninger for problemer. Ja. Så han starter ikke med løsninger og leter etter problemene, men han ser et eller annet som må løses,
Og så på en måte sånn, ok, hvordan kan vi få til det her da? Så det startet jo egentlig, altså han har jo gjort masse avanserte greier før det. Så han er kjempegod på utvikling av teknologi. Jeg tror aldri jeg har møtt noen som på en måte så, hva skal jeg si, det så enkelt for han. Ja. Sånne ting som på en måte sykt vanskelig for alle andre, det bare kjempeenkelt for han. For navnet, vi må ha med... Ja, han heter for Thierry. Ja. Så Thierry da, jeg tror han er jo et født talent, rett og slett, på liksom, kan utvikle de mest avanserte systemene, og fremdeles liksom synes at det piece of cake. Ja. Sant? Og jeg sitter der og ser på alle ligningene hans, og completely lost. Ja. Ikke sant? Så det er jo fascinerende, vi mennesker, vi har jo så forskjellige talenter. Ja. Så en av kompisene hans ringte den, og han var jo bekymret da, ikke sant? Selvfølgelig er det mye penger i Østers. Ja. Veldig mye penger i Østers, så du har jo ikke lyst til at noen skal komme og ta avlinga di. Nei. Nei. Og han blir jo en sånn der smarting da, ikke sant? Som nettverket, sånn, ja, du har et problem, liksom, kan du komme og løse det? Ja. Og han, vet du, kastet seg ut i det, og ja, hvordan i all verden skulle han lage noe, liksom, som kunne gjøre at man hadde et alarmsystem som kunne fange dere østerstyvene. Ja. Så han satt i gang, vet du, og så laget han en sånn liten sensor som du kunne putte inn i østersen, sånn at når det ble løftet opp da, fra vannet, så gikk alarmen, og så tilbake til han eieren, og han var bare å rykke ut og ta tyvene i fersk jern. Det er veldig heftig system da. Ja, ikke det? Altså, så enkelt for han da, ikke sant? Og så det leder han jo til å liksom samtidig forstå at både liksom det å kommunisere eller få til å sende signaler under vann var jo kjempevanskelig. Ja. Og når ting vanskelig, det synes han spennende, vet du. Så da satt han i gang og fant ut at han skulle ta sin andre doktorgrad. Nettopp. Ja, på undervannskommunikasjon da. Ja. Han har jobbet i 14 år med den teknologien før Havgard ble startet da. Ja. Helt på egen hånd, finansierte selv og alt liksom, men jeg synes det var spennende å jobbe med det. Så han liksom, så gjorde han starter alltid, uansett hva han gjør, så tar han en sånn full state of the art. Så ser han på hva det som ut der, absolutt rubbel og bit, og han har en sånn hjerne som du kan bare fore med masse info, og så bare kommer det i kategorier, og liksom han har fullt system over alt, liksom. Høres ut som ChatGPT, liksom. Ja, han er litt min ChatGPT. Det vil jeg absolutt si. Det bare, du forer han med et eller annet, og så kommer det mest fantastiske greier ut derifra da. Ja. Nei, og da satt den i gang da, og så fant den liksom, så tenkte den, ja, det er jo 3 forskjellige måter man kan kommunisere under vann. Enten så kan du bruke lyd, eller så kan du bruke lys, eller så kan du bruke magnetisk induksjon, som det heter. Ja. Og det fant han ut at den type teknologi ble liksom litt etterlatt etter den kalde krigen, og det var så vanskelig å i det hele tatt få liksom noe sånn meningsfull utvikling på den, som kunne gjøre at man kunne kommunisere da over, ja, sende nok data rett og slett på nok avstand. Og da synes jo han det var spennende. Og begynte dypdykke inn i den type teknologi, og det er jo da basisen for liksom doktorgraden hans, og da ble han jo selvfølgelig da en av verdens toppeksperter innenfor det skikkelig nisjefeltet. Ja. Og det er jo da liksom, hva man skal si, the seed of Havgard. Ja. Og så har det her utviklet seg til å bli altså forsvarsteknologi. Ja. Hva er Havgard i dag? Ta liksom heispitchen. Ja, vi startet jo egentlig å se på mer sånn miljømessige faktorer, hvordan man kunne gjøre, og mer sånn monitorering av kritisk infrastruktur og sånne ting. Og så ble det jo klart det at det er jo ting som skjer i verden, og behovene er jo store innenfor enkelte sektorer, kanskje større enn i andre sektorer, eller så er det en prioritering inn i det da. Så det vi fant ut at vi kunne bidra med, det var jo nummer 1, et system som bedre rett og slett kunne kommunisere under vann. Så i stedet for å bare da ta en type kommunikasjon, så fant han en måte at, ja, men hver og en av de måtene hadde sine styrker og svakheter, så da var det jo kjempelurt å kombinere dem i et system, og i tillegg da putte kunstig intelligens, sånn at kunstig intelligens og sensorer inne i systemet kunne da ta informasjon fra miljøet rundt, så kan jeg si, i det her scenarioet, så er det best å bruke den metoden.
Eller nå vil jeg være veldig stille, så nå bruker jeg den. Ikke sant? Og at den prosesseringen skjer rett og slett av kunstig intelligens i selve noden, da, for eksempel i undervannsdroner. Så det systemet bygde vi, og der tanken er jo det at mange forskjellige enheter kan snakke sammen under vann, og samarbeide da. Så litt som liksom enheter over vann, hvis du ser for deg liksom droner, flere droner som flyr sammen, kan man ha samme scenario med undervannsdroner som samarbeider under vann. Altså vi bygde den hardwaren, rett og slett, som trengs inni det systemet, og så i tillegg da, så har vi bygd den softwaren, som også skal få alle de her enhetene under vann til å samarbeide med dem som over vann, og så hele veien opp til space da. Så det er jo litt som å liksom si at jeg vil at bussen skal gå fra A til B, og jeg vil at den skal gå så raskt som mulig. Jeg bryr meg ikke hva som på bussen. Ikke sant? Jeg bryr meg bare om at den kommer seg raskest mulig fra A til B. Så det er jo det som på bussen, det andre folk sitt ansvar. Og det som vårt ansvar, det å klare å rute det signalet fra dit, til dit, til dit, til dit. Så han holder på med det som heter for mesh networking da, som betyr at mange forskjellige ting kan samarbeide på forskjellige operasjoner. Så hvis man da ser for seg liksom Norge sin forsvarsflåte da, så det jo veldig masse forskjellige. Vi har jagerfly, og vi har ubåter, vi har undervannsdroner, vanlige droner, får snart nye flotte fregatter og alt, og alle dem må jo klare å dele informasjon mellom seg, og vi bygger en del av det systemet som ruter signalene mellom dem, forskjellige enheter. Da kan man jobbe med å levere inn teknologi inn i det her uten å på en måte være på innsida av selve forsvarsstrategien da, for da kan du, det et slags plug-and-play-system det her da. Ja, og så liker vi å si install and forget. Ikke sant? Herlighet, jeg kunne ønsket flere IT-leverandører hadde install and forget. Det jo helt fantastisk. Ja, ikke det? Ja, det må være årets, liksom, det det beste slogan jeg har hørt i år for en teknologibedrift. Ja, det kommer fra Thierry da. Ja, det gjør det selvfølgelig. Så jeg skal ikke ta noe ære over det sitatet, men briljant, fordi tanken hans da, og den her magnetiske undervannskommunikasjonen så smart, fordi den kan dele data, men den kan også lade. Så du kan se for deg når du skal sette ned masse systemer under vann, og så går de tom for batteri. Ja, det var litt kjipt, ikke sant? Så hvis du skal ha dem til å snakke masse, og så plutselig en tom for batteri på kort tid, liksom, nei, da må du ned med dykkere og styr, og ikke sant, få hele systemet. Så det blir jo veldig tungvint da. Si at vi har liksom rørledninger, Norge har jo 9000 kilometer med rørledninger, sant? Og så skal man da putte ned systemer, og så skal man opp og ned, det blir jo kjempetrasig. Så tanken, liksom, eller konseptet og visjonen hans, det at du installerer systemene, og så får du da de her undervannsdronene til å gå ned, lad, del data, så kan systemene bo der over lange tider. Det nesten som romstasjoner på bånd her da. Hæ? Jeg liker at det var den assosiasjonen du fikk. Ja, altså, det har litt sånn, det blir som små digitale landsbyer nede på havbunnen. Man kan liksom ha små enheter da, som på en måte egentlig ikke nødvendigvis gjør noe når de ligger der. Nei. Men de kan aktiveres hvis man trenger dem. Ja. Så de sover, sett bort fra når de sier, hallo, jeg lever fremdeles. Eller, oi, nå skjedde noe som jeg må si fra om. Ja. Og så ellers så ligger de der. Og det jo også litt grunnen til at liksom alt vi bygger prøver vi å få til å se ut som det hører til, der det skal være. Så den første prototypen da, som vi bygde i Havgard, den kalte vi for glassmaneten. Og den jo da designet liksom, så den skal se ut som en glassmanet. Og det jo veldig lurt, fordi hvis den helt transparent, så kan du sende lys gjennom. Ikke sant? Men samtidig da, så skal det liksom kunne blende inn. Så i fremtiden da, det liksom en ekte glassmanet, eller det teknologi som fer her, og liksom, herlighet! Det kan bli vanskelig å se. Det blir skummelt på hytta, og må ikke bare følge med om det droner over deg, du må følge med på glassmanetene, om de har, kanskje det noen som spionerer mens du på brygga.
Hvem vet. Men nå, bare for å ta businessen i det her da, for at det begynner å bli bra butikk da. Altså, det begynner å bli verdier i det her. Jeg tror jo alltid at hvis du bygger selvfølgelig systemer som kan funke både liksom i et mer sånn forsvarsscenario og et sivilt scenario, at du får proper dual use da, Ja. Sånn sett så jo på en måte, og du kan multiplisere enhetene dine ganske enkelt, da blir det jo plutselig en veldig lukrativ business case da, hvis man skulle ha tatt for eksempel det her multidomene-softwaren da, og så si det at, ja, men vi fokuserer, og så gjør vi det kun for droner, for eksempel. Jeg har jo prøvd å leke med det scenarioet i Excel sammen med han som CFO. Det var han ikke så glad i. Nei, var ikke noe artig. Nei, han ville ha det overalt, Ja. ikke sant? Selvfølgelig. Ja. Så hvis man da begynner å tenke at, oi, kanskje kan man ha det i uniformen, kanskje kan man ha det på jagerflyet, kanskje kan man ha det på sivil infrastruktur. Det litt som Internet of Things? Ja, Ja. det blir jo akkurat å fungere som det. Ja. Så kan man jo si at, altså over vann så det jo ganske logisk hvorfor vi trenger å sende liksom signaler og data og sånn. Men det ikke så mange som tenker på at, oi, det trenger vi å gjøre under vann, eller i hvert fall det trenger vi å gjøre under vann, og så hele veien opp til liksom satellittene og tilbake. Og det skjønner jeg jo, det veldig sånn nisjefelt, det jo ikke noe sånn at hver mann som skal gå og tenke på det da. Men det gjør man. Man trenger å dele data da, mellom alle det som man kaller alle domenene og tilbake. Og det jo rett og slett fordi vi skal vite litt hva det som skjer. Og det mye verdier. Kjempemye verdier nede i havet. Som man kanskje ikke tenker på. Jeg jo helt sånn AI i hodet for tida, for at det liksom, herlighet, hva det som ikke kommer til å endre seg i løpet av de neste 3 årene, hva jeg tenker, så blir jeg både fryktelig inspirert, motivert og livredd på samme tid. Og jeg ser hvordan konkurransen forandrer seg, og hvordan verden forandrer seg, og hvordan vi liksom, nå må jeg bygge bedriften nesten på nytt, føles det sånn. Hvordan forholder dere til at ting vi ikke visste om i november liksom mainstream-teknologi nå? Altså, har det påvirket hvordan dere jobber nå sommeren 26, sammenlignet med sommeren 25, for å si det sånn? Ja, det spørsmålet likte jeg veldig godt. Vet du hvorfor? Fordi at vi prøver hele tiden å liksom tenke oss å leve inn i fremtiden. Hvordan ser vi for oss at ting 10 år fra nå, 15 år fra nå? Og det kan være kjempevanskelig, men med en sånn kapasitet som min egen ChatGPT da, som gründeren min, medgründeren min. Av kjøtt og blod. Ja, så har jo han en helt utrolig evne da, til å liksom se på trendene i det som utvikles, som tidlig stadie teknologi, som han skriner over hele verden, sant? Og så ser han, oi, og så skjønner han da, basert på liksom fysikkens lover, og hva som kan være mulig, hvor det her blir å gå hen. Ja, og basert på det, så blir det et helt klart bilde i hans hode av hvordan fremtiden kan se ut da. Og det helt fascinerende, noen mennesker bare har den egenskapen, og han har det, og han har liksom holdt så fast til at han helt sikker på liksom hvor ting går hen, og han ligger så langt frem da, i på en måte ideene og visjonene sine og sånn, at jeg merker jo når jeg drar rundt og vi snakker om liksom utvikling av kunstig intelligens og sånne ting, så det jo en himmel og hav og forskjell mellom det jeg opplever at der man og der jeg opplever at han har lyst til å ta oss, for å si det sånn da. Så du synes fortsatt at vi langt unna det bildet som du ser for deg, hvordan det kommer til å bli? Og det tror jeg, fordi blant annet den softwaren som vi holder på å utvikle jo basert på kunstig intelligens. Sånn at, og han knallgod på kunstig intelligens. Han har jo vært en av lederne Sør-Frankrikes AI-cluster, altså ikke sant, de gode, franskene gode på kunstig intelligens, så han jo i toppen på det. Men det han gjorde var jo rett og slett at han screenet absolutt alt som finnes ut der i forhold til trendene på det, og så han hva kan forbedres, hvor kan jeg bidra mest, og så tok han tak i akkurat det. Og det en veldig, kan man si, det der det blandes litt det der med akademia-bakgrunnen, ikke sant, og ingen utdannelse, at du får en veldig fordeler når du kan se på sånne
ikke bare trender som ut der, og hva som hypen og alt det der, men at du faktisk forstår på en måte hvor utviklingen går hen. Og så ser du at, oi, det her kommer til å være noe stort fremover, og da går du all in på liksom den nisjegreien da. Og det tror jeg det veldig mange av de store gründerne i USA og alt mulig som har drevet den AI-utviklingen, har klart å gjort, og rett og slett sett for seg en fremtid som for oss andre kanskje er helt liksom utenkelig. Ja. Og så gir man bånn gass i den retningen for å bevise sin egen Ja. Det er så deilig å tenke på at vi er der nå, at vi kan liksom virkelig endre ting da, så får vi satse på at summen av det hele er til det gode for menneskeheten. Det tror ikke vi rekker å komme inn på en gang, men litt inn på det skal vi, fordi at hvordan går man fra liksom å ha tenkt seg et liv som sykepleier til å bli leder av SAS 219 og sitte i NATO liksom, og diskutere NATO-strategi frem til 2045. For det første, hva er SAS 219? Så det er et NATO Science and Technology Organization-prosjekt, altså det er et forskningsprosjekt, rett og slett, som går over de neste 3 årene. Og det her er faktisk litt tilbake til det vi snakket om tidligere, fordi jeg opplevde jo også det at veldig mange folk, ikke sant, de går den her gründerreisen alene. Ja, og så tenkte jeg, men sånn kan ikke vi ha det, så jeg har alltid hatt en sånn naturlig liksom, ønske om å bygge økosystemer og hjelpe andre folk. Det er vel kanskje litt tilbake til liksom, hva jeg er blitt opplært til også, at du skal hjelpe på en måte, og du skal være til stede for andre. Så jeg begynte å lage et litt sånn økosystem da, som jeg kalte for liksom High North Space and Defense Group, som var sånn, ja, vi møtes på, liksom, på fredagskaffe og tar en virtuell liksom, samtale, og prøver å liksom, hjelpe hverandre, prøver å ha et tema, alt det der da. Og på den veien så er jeg jo kronisk nysgjerrig, tar jo masse forskjellige kurs om rare greier, og et av dem jeg hoppet inn i var da wargaming, ikke sant? Og hvorfor jeg gjør det, må ikke spørre meg om, for jeg gjør så mye rart av sånne ting da. Men det jeg hoppet inn i, tenkte jeg, var jo kjempespennende, ikke sant? Og det måtte jeg finne ut av hva i all verden gikk det ut på. Og på den reisa så møtte jeg jo også da en av de her wargamerne fra USA. Han kunne jo mye om det, og det første jeg tenkte var at oi, det må jeg jo lære mer om. Det var jo spennende, han kjørte en wargame på en sånn konferanse i Oslo. Måtte jeg jo komme og titte på, liksom, se hva i all verden det her var da. Nei, han syntes jo det var interessant med den gruppa jeg hadde satt opp, og ville jo gjerne være med der og alt det der. Så i liksom den kommunikasjonen mellom oss to da, så fant vi ut at det hadde vært spennende å ha hatt et prosjekt som kombinerte liksom hans wargaming, altså krigføringsbakgrunn med liksom Arktis. Ja. Så det vi begidde oss ut på, han har jo gjort en del jobb for NATO tidligere da. Det var jo at vi skulle sende inn en sånn søknad om å få det her til være et forskningsprosjekt i NATO, for det var jo ikke nok da at jeg hadde fullført doktorgraden min i september, jeg måtte jo selvfølgelig da ha noe annet å gjøre. Selvfølgelig måtte det. Når den var ferdig. Så da sendte vi det inn, og det likte de kjempegodt, og det gikk rett igjennom, og ble vedtatt i januar av styret, januar 2026. Og da visste jo ikke vi hele historien med Grønland og alt mulig det her, ikke sant? Så timingen var jo da remarkable, kan man si. Så da tenkte jeg at enten så går det her veldig dårlig, og ingen har lyst til å bli med i det her initiativet, eller så går det kjempebra. Og det gjorde det? Ja, vi åpnet jo for signering, og til vanlig da, så er det rundt 15, opp til kanskje 30 eksperter da, som melder seg på og vil være med i det forskningsinitiativet. Og det signeringene, vet du, til det her, de bare startet i løpet av de første månedene, så hadde vi jo slått rekord vi, med 10-gangen. 105 liksom deltagere var det på sånn kjempekort tid da, og den vekser jo liksom, etter hvert her. I alle dager liksom, og faktisk majoriteten, veldig mange av dem er jo selvfølgelig da fra USA da, men det var jo 19 forskjellige nasjoner da, som liksom har påmeldt seg, og var superivrige, og hadde alle sammen lyst til å rett og slett da se på hvordan scenarioer kan man se for seg i nordområdene i 2030.
Hvordan kan det se ut hvis man prøver å spille da et rødt team da, som da motstanderne våre, og så blått team som oss. Var det tilfeldig valgte farger? Nei, jeg vet ikke, det sikkert bare farger som har blitt veldig nøye selektert tidligere, regner jeg med. Ja, sikkert. Vi jo alltid de gode da, selvfølgelig. Ja, sånn selvfølgelig. Nei, og da prøve å se på et 2030-scenario som ganske relativt nært forestående, og så 2045 prøve å liksom løfte øynene og se fremover da. Så vi har jo fått masse, altså det folk fra militæret, folk fra industrien, folk fra akademia og alt som har signert, også kjempemange jenter. Ja, så på et tidspunkt så tok vi en undersøkelse, det var nesten 50% jenter, unge jenter. Det det ikke mye av i det der feltet der, altså. Nei. Så på et tidspunkt så jeg rundt meg, så tenkte jeg i alle dager, men det akkurat som det har våknet litt til livet også, en ny generasjon som brenner veldig for liksom trygghet og sikkerhet, og det klart vi jo liksom, vi har jo vært gjennom korona, vi har jo vært gjennom alt det som skjer nede i Ukraina og alt det der, så det appellerer kanskje til veldig mange flere mennesker, at man får en sånn her følelse av at nå vil jeg bidra. Det synes jeg helt herlig. Ja, så det også at det alle altså det har ikke noe med forsvar har ikke noe med kjønn å gjøre, jeg får si, lenger. Men det må jo være, det jo bra for oss alle. Det vel noen som mener at hvis det skulle være et kjønn som bestemt over forsvaret, så burde det vært det motsatte av det. Det har det vært de siste hundrevis av årene i hvert fall. Uten å gå noe videre inn på det. Emilie, det her jo helt rått. Vi kunne jo holdt på vi kunne jo snakket hele dagen. Hva det du ser for deg nå? Det sånn til slutt her, altså hvis når du våkner om morgenen og spretter opp av senga og fyker av gårde, hva det liksom som driver deg sånn veldig kort nå, bortsett fra å få den her butikken til å fly? Hva liksom, hva hovedmotivasjonen for å stå opp om morgenen? Jeg tror, altså jeg har vært veldig heldig, kanskje også veldig heldig hvis man ser på Norge liksom generelt, og kunne ha en jobb som jeg liksom virkelig brenner for. Og det føler jeg meg veldig, hva skal jeg si, lykkelig og heldig at jeg har hatt muligheten til å være så brennende engasjert i jobben sin. Sånn at når jeg våkner hver dag, så har jeg jo alltid det lille elementet at jeg ikke helt vet hva dagen innebærer. Og det elsker jeg. Ja. For så sånn, hva i all verden slags spennende greier skal jeg oppleve i dag? Og så trosser noen naturlover med å bo i Lofoten og jobbe i Oslo, være gründer og bo i Lofoten. Det i det hele tatt forenlig? Det jo i hvert fall en interessant utfordring, kan man si. Veldig glad i Widerøe. Veldig, veldig nært forhold til Widerøe, vil jeg si. Vet du, jeg synes egentlig det har vært litt interessant, fordi nå liksom det med å ha brukt mesteparten av tida på en måte i Trondheim og sånn, du blir så vant til at du har alle urbane fasiliteter, og alt liksom går så smurt, og så kanskje tenker ikke man helt på at liksom ut i distriktene i Norge det jo kjempeannerledes. Altså, de har jo ikke det tilbudet i det hele tatt. Rema 1000 Leknes veldig bra da. Den jo knallbra. Ja. Stamkunde. Sant? Nei, og så de på en måte, de har jo fått en sånn mentalitet, men det ordner seg, liksom, det får vi til, og alt sånn. Så det blir jo litt sånn fora med den mentaliteten at vi bor nå der vi bor, på en måte. Alt det, så det må nå gå greit. Så, men det blir jo interessant da, når jeg har en jobb der du nesten på reise hver eneste uke, at du da velger å liksom gjøre det på den mest kompliserte plassen noensinne, kanskje ikke nødvendigvis sånn logistisk sett supersmart, men det finnes alltid en løsning, ikke sant? Så hvis du da kommer i situasjoner liksom at flyet rett og slett ikke går på grunn av vinden og alt det der, da det bare å prøve å kaste seg i bilen, kjøre til Narvik 4,5 timer liksom, og satse på neste flyet, hvis brua åpen da. Eller så står du og venter, ikke sant, til vinden akkurat har liksom løyene godt nok til at du kan liksom fære over. Så jeg tror jo egentlig at det der passer jo veldig godt inn i liksom min natur. Jeg må ha litt utfordring. Ja. Ikke nødvendigvis akkurat værutfordring eller sånne ting da, men nei, alt går jo an da. Ja, og skulle det bli helt krise, så har jo internett kommet til Lofoten. Ja,
det har det. Ja, så du får til å kommunisere med resten av verden, Jeg og gjør det. samtidig være i verdens vakreste natur, Ja. med verdens fineste folk. Ja. Så jeg skjønner det jo egentlig ganske godt det. Og så forstår man jo litt hva det innebærer da, med nordområdene, Ja. og liksom værforholdene og alt det der, og ikke nødvendigvis bare det heller, men liksom mentaliteten i hele samfunnet. Jeg synes det er så deilig med liksom at jeg kan gå ut der og på en måte gjøre mine greier på jobb, og kanskje er det noen folk som liksom vet hvem jeg er, sånn. Men der er jeg bare meg. Ja. Jeg tror ikke de, altså, ikke stygt sagt, men jeg tror ikke de bryr seg alt for mye om liksom Noen veis. det liksom er, altså personen Emilie, gründer, ditt og datt, de kan spørre og alt det der, kjempehyggelig sånn, men jeg er fremdeles bare liksom en av Gjengen på lokalbefolkningen, og det er veldig deilig. Og så er det jo en ting i Lofoten, at sjølufta er i hvert fall friskere enn det tror jeg må være noe av det friskeste man kan få av luft i verden. Så da søver man jo ganske godt om natta, gjør ikke man det? Ja. Søver du godt om natta? Har du liksom roen når kvelden kommer? Jeg gjør det. Ja. Ja, jeg er typen som kan sovne mens jeg sitter og ser en film. Ja. Ja. Og da må du bæres i sengen. Sant? Ja. Altså, jeg har en veldig god tendens til å sove da, så jeg har aldri hatt liksom noen problemer med det. Så det å ordne seg sånn at man kan sove godt om natta og sprette opp om morgenen, det funker faktisk som oppskrift. Ja, det gjør det. Ja. Og jeg tror man kan, altså, det er jo hele tiden problemer å løse. Jeg føler meg som jeg er liksom chief of problems, på en måte. Ja. Ja, sånn at hvis du skal ligge og gruble på alt, Ja, det går ikke. det er jo ikke sjans engang. Nei. Altså, det er jo alltid et eller annet nytt. Eller det er liksom det å skal klare å komme ned over lista over alt du skal gjøre i løpet av en dag. Ja. Du kommer jo aldri ned av den lista, alltid et eller annet som skal gjøres, eller så på et tidspunkt så må du liksom klare å stenge litt ting ut, og så tenke at ja, men nå har jeg gjort liksom det jeg kan, nå må jeg få fred, eller nå må jeg få tid, og Jeg tenker sånn noen ganger, så sier jeg til meg selv, hvis jeg blir liggende der og grubler seg, Ole Robert, det er ikke så farlig. Nei. Det kommer til å gå bra. Ja. Og det blir i hvert fall ikke noe bedre av at du ligger våken hele natta og grubler på det her. Da blir problemet bare større. Ja. Enten så går det bra, eller så Så går det over. Det synes jeg får være liksom en god avslutning på det her. Jeg kommer til å følge deg med argusøyne i de neste 20-30 årene for å se hvordan denne karrieren blir. Det blir kjempespennende. Jeg heier med flagg og ballonger og holdt på å si full hornmusikk, og så håper vi bygger noe stort internasjonalt spennende selskap ut av Havgard og andre problemer du måtte finne på å løse i fremtiden. Vi skal jo bli best i verden, skal ikke vi det, vi nordmenn da? Det er jo en del av oss. Det er på tide at vi går fra å tro vi er best til å faktisk være best. Ja, kjempeviktig. Helt enig. Det var dagens siste. Tusen takk for besøket. Takk for at jeg fikk komme.